Velkommen til norsk under 5 minutter. I denne episoden skal vi fokusere på grammatikk med noen oppgaver. Vi skal se på forskjellen mellom begge to og begge deler. Mange lurer litt på hvordan man bruker dem, hva som er egentlig forskjellen mellom disse to begrepene. Og det finnes mange lignende begreper som vi må lære. Men tilbake til begge to og begge deler, dere. Første regel er at begge to, eller bare begge. Hver gang du kan si begge to, så kan du faktisk droppe to og si begge. Men begge to, eller begge, bruker vi om to personer eller to ting, substantiv jeg kan telle. Så jeg kan for eksempel telle barn, og barn er jo også personer, så jeg kan si begge barna mine er gutter. Begge to går på skolen. Begge to skal på trening. Da bruker jeg begge to, både om personer eller substantiv jeg kan telle. Når det kommer til begge deler, da er det generell informasjon eller generell substantiv som vi ikke kan telle. Så når jeg ikke kan telle for eksempel melk og jus, jeg kan jo ikke telle melk og jus, og så spør jeg deg, hva vil du ha til frokosten? Vil du ha melk eller jus? Men du kan ikke bestemme deg, og du vil gjerne ha melk og jus. Da sier du begge deler, takk. Og så kan jeg for eksempel spørre deg, hvilket språk snakker du mest hjemme, norsk eller engelsk? Og du snakker begge deler for eksempel. Da sier du, jeg snakker begge deler, for det går litt mer på den der generell informasjon. Så altså begge eller begge to om personer eller ting vi kan telle. Begge deler, generell informasjon. Jeg snakker, ikke sant? Snakker du persisk og norsk? Jeg snakker begge deler, eller substantiv jeg ikke kan telle. I går regnet det, eller snudde det i går? Vel, det kom begge deler. Det kom både snø og regn. Det begynte å snø først, og så kom regnet. Så i går fikk vi begge deler, altså snø og regn. Jeg kan ikke telle snø, jeg kan ikke telle regn, begge deler. Så la oss nå gå over til de 6 oppgavene, slik at du kan øve deg. Jeg leser, venter litt, du svarer. Skal du servere te eller kaffe? Og det selvfølgelig må jeg ha spørsmålstegn. Og da, jeg kan hverken telle te eller kaffe. Da må du tenke, vil du ha te eller kaffe? Jeg tar begge deler, takk. Snakker barna norsk eller spansk? De snakker begge deler, generell info. Kommer noen av barna hit? To barn kommer. Ja, de kommer begge. Eller ja, begge to kommer, og du kan faktisk si ja, begge kommer. Ja, begge to kommer. Ja, begge kommer. Har du møtt dem før? Da snakker jeg om mennesker. Ja, jeg kjenner. Beklager, begge eller begge to. Du trenger ikke ha med to, men du kan si ja, jeg kjenner begge. Ja, jeg kjenner begge to. Ok. Spiller du klassisk eller moderne musikk? Det går litt mer på den der generell, så kan du tenke deg. Spiller du klassisk eller moderne musikk? Vet du hva? Jeg spiller begge deler. Og så var det moren eller faren som kom. Og da må du si, altså vi vil si at mor kom og far kom, da sier de begge kom, begge to kom. Jeg setter to i parentes for å vise at du har muligheten. Ja, begge kom, begge to kom.
Så dette her var norsk på under 5 minutter. Jeg håper du har lært hva forskjellen mellom disse to begrepene er, for jeg vet at mange mennesker går rundt og lurer på og er ikke helt sikre på hvordan de skal bruke. Så jeg håper at du vet det nå, og ha en strålende dag videre.